Alright, så hei til meg guys, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Morvin, og i dag er vi tilbake med en helt ny video på min kanal. Vi er tilbake med Skywars. Så akkurat nå så er vi inne på Hypixel. Vi skal bare rett og slett starte game med eneste gang. Vi bare går rett og slett til tavla og starter gamet. Vi gjør det. Ok, skal vi se her nå. Solo, insane mode, det er den game moden vi liker best. Så vi bare hopper rett og slett rett inn i den. Og så skal vi se her nå, her starter vi om 10 sekunder. Jeg har sagt det før, men jeg sier det en gang til jeg. En ting som jeg elsker med The Hive er at det er så insane, og det er så instant. Helt slett, alt som mener starter om en eneste gang. Skal vi se her nå, jeg vet at vi har helmet, siden at det er det vi kan enchante på Protection 3. Men jeg er ikke så veldig gira på helmet akkurat nå. Jeg er mest gira på en chestplate som vi ikke fikk. Ja. Ok, men nå ser jeg at vi fikk en par trebue, det er jo supert, vi fikk en del andre ting også. Anvil, det kan vi godt bruke her. Skal vi se på Protection 3, jeg kan bruke det på Diamond Leggingsen, siden at det er liksom under chestplaten. Men selvfølgelig så trenger vi en del levela her også, har en del bottom enchanting også, så jeg skal bruke dem. Må jeg passe på sånn at det ikke kommer noen andre spillere hit også, det må jeg passe på. Det er veldig viktig at det ikke kommer noen andre spillere, for at jeg er gira på å vinne i matchen her, altså. Jeg er gira på å vinne. Skal vi se her nå, sharpness 1 har på det sverde, ok, vi har det der, den er grei, på chanting, jeg trenger ikke noe mer av den, tror jeg. Litt mat, det kan være greit, regeneration, ok, den er grei. Og så bevare oss bort dit, skal vi se her nå, nå kommer jeg sikkert borte der til å han så oss i alle fall. Skal vi se om vi klarer å skyte han der. Ja, vi traff den i alle fall en gang. Skal vi se om han har der noe annet i hendene da. Skal vi se. Hallo kompis, du. Ok, herlig, da traff vi en. Supert. Åh, han datt ned. Herlig. Og nå ser jeg også at det er han her i midten her også. Vi skal prøve å være litt sånn sneaky. Skal vi se, regeneration. Og boop. Ok, au. Ikke prøv da. Ikke prøv da. Kom og traff vi den der. Ok, nå to sekunder her. Kom igjen da. Vi, kom igjen. Herlig, jeg tar den. Herlig, yes, da har midten. Super, oi, der kom jeg til. Nei, han er død da. Nei, hvor mange liv han der, han der må ha super litt liv han da. Han der må ha litt liv han. Tok han, 20 sekunder, ok. Det var virkelig nærme. Oi, hva skjer med himmelen? Men det der var super nærme, vet du, vi tar og joiner en ny match, vi bare hopper rett og slett rett inn, og så starter vi på nytt her. Åh, det der var så nærme, her var det, åh, det var litt irriterende egentlig at vi tappte den der, men det var så nærme at vi fikk 3 kills, altså, rett på røde rappen. Ok, skal vi se om jeg skal ha det her, jeg vil gjerne ha en chestplate runde her, det vil jeg gjerne ha. Endelig fikk jeg en chestplate, plasserer bare en min her nå, og så tar vi og får noen battle for chanting, og så skal vi kalle det, vi skal faktisk rename chestplaten til Noravinds vrede, faktisk, vi skal gjøre det. Skal vi se nå, eller vi tar på engelsk, Northwinds, nei, vi tar Noravinds vrede, nei, vrede, ok, yes. Jeg vet ikke om det gir så veldig mye mening, men den er grei. Ok, skal vi se her nå. Da har vi en del gode ting. Vi har for så vidt alt det vi trenger. Vi har til og med stay nå, som vi trenger, for å komme oss over. Det er herlig. Nå ser jeg også at det er andre folk som har kommet seg til midten, så det, ja, det er greit det. Prøver å komme meg til midten selv da, her også. Ups, der da. Skal vi se nå. Hei, kompis. Hei, oi. Der da. Nei, ikke så mye. Nei, så kommer noen fint til å slå meg ut. Nei! Åh! Ok, yes, vi prøver en gang til. Åh, vet du, en ting jeg skal gjøre, jeg skal vinne, før jeg avslutter episoden her, jeg skal vinne. Åh, ok, jeg får ikke lov til å live før jeg har vunnet. Skal vi se her da, sånn, Bolivar Chanting, og så chanter vi den her til Protection 3, there we go. Jeg føler at Protection 3, det er supernærme Protection 4, men jeg føler ikke at det gir så veldig mye annen effekt. Jeg føler ikke at det liksom er sånn superbra. Skal vi se her nå. Prøve, ok, han har bue. Han der også bue, au. Han der bue, de har bue. Da er jeg for døsk. Jeg har bue. Og skal vi se om noen bil utenfor her, som lager noe insane med lyd. Skal vi se om noen skal prøve å komme oss over til den der. Ja, hvis ikke han her ser oss.
Kom igjen, herlig, takk for han, supert. Kom igjen, kompis. Herlig, vi treffer han der også. Skal vi se hvordan andre var til han da. Jeg skal bare prøve å hoppe rett over til han der. Skal vi se, jeg vet at du er her, kompis. Jeg vet at du er. Jeg vet at du er, men jeg har ikke mer pile igjen nå hvis du... Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Nå tar vi. Herlig, kom igjen. Herlig, han datt ned. Supert. Å, så bra. Skal vi se, power 1. Vi kunne ha tatt og... han der er bua. Insane mange som har bua. Det er så mange som har bua her, at jeg føler at alle som har bua. Nå ser man i alle fall noen andre kisten her. Skal vi se om han har lyst til å hoppe over. Da vet du. Da kan jeg prøve å gjøre sånn her. Så at du datt ned. Ellers så tar jeg deg. Der da. Herlig. Supert. Vi har fortsatt en del liv igjen. Nå er det en blaze eller noe annet tulletall som er beskytt på oss. Skal vi se om vi får bare den her. Herlig. Og så kan vi få litt av den bedre chestplate. Jeg vet ikke hva som er best av dem her heller. Skal vi se. Power 1. Han er power 1 han der også. Skal vi se om han klarer å ta ut den her. Au. Nå brenner vi. De skyter fra midten. Jeg må bare ta inn det her. Fishing gold kan jeg få ta med, siden det kan jeg få bruk for. Regeneration kan jeg ta med. Cobblestone trengte jeg, og både kjent ting trengte jeg så veldig masse. Hadde noe mat egentlig? Ikke mat, ok. Det vil si at vi da har ikke så veldig mye andre sjanser. Da må vi bare prøve oss frem, skulle du si. Ok, så om man her sparer på noen piler. Oi, au, ok, ja. Den blazeroden her funker ikke, vet du. Blazeroden her funker ikke. Og så... Der vet du, ok, herlig, vi tok en. Jeg har hørt at vi ikke hørte noe lyd altså, men nå setter vi må på... Au, ok, ja. Det der funket ikke. Men vi kom oss i alle fall en... Vi kom oss lengre da, men hva skjer med himmelen da? Den blir jo svart. Hva skjer? Men yes, vi kom oss i alle fall lengre, vi kom oss videre. Det er nærmere midten enn mer enn jeg aner egentlig. Så... I denne versen her så har jeg en følelse inni meg nå at denne kommer til å vinne. Jeg har en følelse på det. Jeg skal ha vinnerskallet på den her. Jeg vil se, hive ut den der, for den vil jeg ikke ha. Den er ikke så veldig interessant å se på lenger. Den her kan jeg ta på. Nummer 2, den kan jeg ta med. Fire resistance, det er supert. Får vi litt lava, det vil vi heller ikke. Men vi fikk en annen vil og en bra bok med protection 3 i alle fall, som er supert. Alright. Ok, da trenger vi noen blocks. Vi trenger noen blocks her for å stikke over til han andre kameraten vår, som er sikkert... Ok, den prøver å gjøre sånn her. Den er grei. Jeg forstår taktikken deres. Jeg ser her at det er en annen kompis her også, som vi skal prøve å ta her nå. Jorud. Kom igjen da. Ja, der. Ok. Han slo meg seriøst fra halve øya over. Ok. Noen ganger så lurer jeg på om de har knockbacks her da, altså, for det der de slo meg virkelig langt der også, de slo meg virkelig langt. Men vi vant fast ikke der, jeg vet ikke hvorfor, men i alle fall, vi prøver på nytt, jeg gir meg ikke, det er det siste jeg kommer til å gjøre, jeg gir meg aldri. Ok, jeg skal sånn da, stone, vi bare scramble gjennom alt sånt her, bare ta alt mulige gode ting som vi kan få tak i. Får vi også lava her også, og så kan vi ta oss en kjente den her chestplaten vår. Litt bedre, speed, det kan vi faktisk få bruk for, skal vi se nå, vil du prøve å komme over? Han prøver å komme seg over dit, ok. Han gikk rett til lavaen, Jordan. han prøver å poste meg, det funket ikke. Kom igjen, han kan ikke ha mye liv igjen, Kom igjen, herlig, vi tok den ut, supert. Skal vi se, han hadde litt bedre chestplate, han hadde litt bedre leggings, og han hadde litt bedre armor generelt, ok. Nei, jeg skal ta på den der, skjønner kompis. Jeg skal ikke legge den ut. Sånn, der. Åh, det er så bra, sharpness 1. Vi kan bruke anvil som vi har på andre siden på å lage sharpness 2 sverd. Bruker jeg å begynne å være litt smart. Det er kanskje bra at jeg ikke hiver vekk dem her, både ved skjentingene heller. Så da kan jeg merge sammenkoble sverd da, til sharpness 2. Herlig. Jeg tror kittet der er egentlig ganske bra. Jeg tror kittet der er mektig.
Skal vi se, snøball, snøball. Ok, du skal komme hit. Why? Tell me why. Why? Hvorfor vil du komme over hit? Hvorfor vil du ta med andre da? Det er jo folk i midten til. Det er folk i midten, hvorfor akkurat meg, kompis? Hva skjer med himmelen da? Men hvorfor akkurat meg, kompis? Det er, vet du, herlig. Så bra. For nå kan jeg komme over, vet du, for å ta deg. Nå kan jeg komme over og ta deg, vet du. Han der fyren der er en liten galing, han der. Han der tror jeg slo meg ganske mange ganger uten å se på meg. Han der tror jeg faktisk, han der var litt... Han der tror jeg var litt mystisk, egentlig. Han der var litt mystisk. Han der tror ikke jeg helt var legit. Kan godt være at det var det, bare at jeg er ganske dårlig, men jeg mener at det var et helt legit serie der. Men, skyter jeg. Vi bryr oss ikke om det nå. Hva skjer nå? Jeg trenger ikke hjelm. Hva skal jeg med det, kompis? Den trenger i hvert fall. Den er veldig bra. Det trenger jeg. Får en chestplate her også. Det må jeg jo få. Ja, se her. Se her, vet du. Se her. Se at det er mange... Oi, det er mange som begynner å synke liv allerede. Folk bare rusher etter å ta over til andre siden. Hva vi ser nå? Får opp tekstene her. Og så stikker vi, vet du. Så stikker vi. Kom igjen. Kom igjen. Ja da. Olé, ass. Olé. Så bra. Så bra. Oi, han der har snøballa. Han fyren der har snøballa, vet du. Han der er glad i snøballkrig. Men den er redd, hva skal jeg snøballkrig hvis jeg har noen snøballa? Eller kanskje noen eggkrig hvis jeg har noen egg? Ja, snøballa, vet du. Gir opp på snøballkrig, kompis. Gir opp på snøballkrig! Kom igjen da, kompis. Kom igjen da. Gi meg snøballkrig, mann. Gi meg snøball... Oi. Ok, ja. Ok. 1, 2, 3. Se på det. Yes. Nå fighter vi. Kom igjen da. Hvordan hadde egentlig han der Enderpøls? Det måtte ha vært Kit. Jeg kødde ikke, det måtte ha vært Kit. Men det var alt. Ja, alle tingene hadde stått ut. Ok. Men det var jo ut så veldig bra. Men vi fikk i alle fall en del andre ting. Noen andre bedre ting. Ring Duration. Dette trenger ikke jeg. Nei. Skal vi herre da? Det skal vi se nå. Ja da. Nei, jeg skal komme nå over. For noe... Humbug. Det er tull, ass. Det er tull. Og så har han stakk med ud, da. Åja, ok. Han hiver snøballa, var han. Han her er gira på snøballkrig. Som han andre. Men vi har TNT. Skal jeg si. Du har andre ting også, skal jeg si. Vi må bare få ham til å følge etter meg, så har jeg en god idé på en ting. Kom da. Kom da. Kom da, fisken. Skal vi se om vi får til å... Oi, sånn. Fikk jeg en? Nei. Fikk en relation. To igjen. Har du sikkert en kraftig bø, du? Eller har du en del snøballer? Eller har du en snøballkrig? Er du gira på snøballkrig, kompis? Swiftness. Herlig. Tøtt og skinn han, jeg vet ikke hva jeg er. Åh, vi vant! Vi vant! Yes! Herlig! Hacks! No! Bow! Skills, man! Wow! Vi vant! Herlig! Supert! Vet du? Tusen hjertelig takk for å stå på vinnet her. Veldig hardt at du stod på vinnet her. Ta gjerne og trykk gjerne en tommel opp. Ta gjerne og kommenter. Ta gjerne og abonner. Vi vant, folkens! Det er så bra! Det er så herlig! Jeg digger å vinne! Ok, så folk ha en riktig fin dag videre. Dere får ta oss for meg på Facebook, Instagram, YouTube. Habbo. Junisse. Jeg vet ikke hvor jeg skal med dette her, han. Men uansett, vi snakkes. Ha det bra.